klar for tur til Eidehavn, minus 1,5 grad, litt fint snøvær. Så vi ses når det går. Så er jeg på vei. Var det ikke kjekt å være til å se det for noen sekunder før? Så fin lampe han da for. Jeg måtte bare filme det litt i snøvær. Sånn, se. Så ja. Kan jeg se hva du ser på for noen ting? Ups. Høyre frem og rett, ja. Høyre på meg. Hallo! Den og skremmer hesten gjerne. Ja. Ja, han kommer nå! Han fast inn i endre! Skal jeg kaffe det? Får du tykke fanget det?
Du går vel egentlig over alle forventninger der, eller? Ja. Du går at alle dekker igjen. Det går bra når du vender. Du vender jo til gratis. Ja. Så hadde du ikke kjennet at hadde vært oppe henne for et par år siden? Jo, men de har hengt på henne og sådde på henne, jeg har leidt her. Det kan jo selen få som ettåring allerede. Man kan ikke vente med å hive til å slutte å rive på Sandra. Ok, nesten! Nesten! Nei, du må ikke rive ned. Nei! Jeg går! Ikke må ikke filme meg. Jeg går ikke! Jeg går ikke! Hallo! Nei, nå er det ikke godt. Jeg har ikke kommet til å se. Yeah.